og velkommen til skolebiblioteket på Grim skole. Det er faktisk en bibliotekar som jobber her hver dag, og det synes vi bra. Den der nye Harry Potter-boka, har du den? Harry Potter-boka? Av J.K. Rowling? Ja, da, jeg tror det det. Ja, du, den finner du, vet du. Bare bli med den. Jeg tror boka må være oppe i kjønnen for natur og gøy, altså. Vi prøver det. Hva var det kjøpte, sa du? Harry Potter. Harry Potter. Nå, vi leker opp her. Du, vet du hva? Jeg har faktisk hatt noen fornyheter. Kom igjen. Ah, der var Harry Potter. Ja. Hva heter du for noe? Det er Hoff da. Dr. Hoff. Dr. Hoff. Ja, snart. Snart. Ja, det blir stas, ass. Ja, så har vi jo hodeskallet her da. Hodeskallet, knust, med masse bein. Så har vi isselappen, insulshus, itter, itis, it. Hvor var det her Harry Potter skulle inn? J.K. Rowling, J.K. O.P. P.Q. R. R. Ja, R her. R. Ikke her. Det er jo bare R. Og der er jo... Her er det... N. Men er det stoppen der? Hvor kan den da være? Hvor kan den være? Hvis vi går opp her, så begynner vi på S. Se her, S. R, S.
Jeg gir opp, jeg, altså. Jeg gir totalt opp. Jeg tror jeg bare... Jeg tror ikke bare...